Hei alle! Siri her. Jeg har skrevet fantasy-serien Ravneringene. Og nå har vi gjort noe passe sykt. Vi har lagd en samleboks. Super hot, delicious, limited edition, nummerert og signert gaveboks. It's awesome! Jeg spurte en gang i tiden fansen hva de ville ha i en sånn samleboks. Og de gikk jo forutsigbart bananas i kommentarfeltet. Og vi har lest everything. Og vi har funnet de mest populære ønskene, og det er det du finner i boksen. Vi snakker tjukk samleutgave av alle bøkene i Ravneringene, med sølvkanting og logopreg, og vi snakker urteguide fra Ymslanda, umoni språkbok for å lære språket til de blinde fra bøkene, det er minnebok fra produksjon, hvordan jeg har jobbet, hva jeg har gjort, litt fanart, litt plottskjema, hvordan ting har fungert, fun facts, litt forskjellig, den type ting. Og samlekort, og bokmerker, og nummerert sertifikat, signert, og hirka sett berømte ulvetannsmykke i dyrevennlig utgave, selvfølgelig. Så det er så utrolig deilig å lage. Det har vært et drømmeprosjekt, og eneste grunn til at det er mulig er jo fordi fantasy-lesere er ikke som andre barn. Thank God! Vi er villige til å gå det lille skrittet ekstra, og det er kun derfor det er mulig å gjøre noe så sjukt som akkurat. 999 bokser til 999 kroner. Jeg vil ikke vente om å bestille. Og alle som er med og kjøper en sånn boks kan være med på en konkurranse ut på nyåret for å vinne originalen til Ulvetanna og tegningen fra Urteguiden til Hirka. Jeg lurer på om jeg kan kjøpe alle selv og lagre dem og selge dem dyrere senere.